Hei og velkommen tilbake igjen til min kanal. Hvis du ikke har vært her før, så heter jeg Kine. Og i dag så tenkte jeg å vise dere enda en liten Halloween-inspirert look. Fordi, hallo, det er oktober måned og det er tid for Halloween snart. Så jeg tenkte jeg ville inspirere dere litt grann til. Så hvis du har lyst til å se på det, så følg med videre inn i video. Da var all sminken vekk. Nesten i hvert fall, unntatt det øyenbrynet der, fordi det er den siden jeg skal ha. Så jeg gadd ikke å ta det av. Ja, litt juks må vi gjøre. Da går jeg først inn med foundation i hele ansiktet. Dette er en litt mer sånn sexy look, hvis du kan si det da. Nå skal jeg streke opp der jeg ønsker at skillet mitt skal gå imellom gresskar og en vanlig person da. Så bruker jeg bare en sånn tynn kost, og så streker jeg opp forsiktig der jeg ønsker å ha det. Sånn tilfelle du ikke har lyst til at det skal være sånn, ikke sant? Så kan du bare få det ganske lett bort. Men hvis du bruker en svart eyeliner da, med en gang, så er det mer jobb da å få det bort igjen hvis du tegner litt feil. Var det det ventet? Ja, bra forklart. I den videoen her så kommer jeg til å bruke litt liquid latex. Så hvis du har tenkt å bruke det, så aldri har brukt det før, så test det på huden din før du bruker det i ansiktet, sånn at du ikke reagerer på det, for det er veldig mange som ikke tåler latex. Så bare en liten sånn, ups, akkurat der. Noe sånn. Og så, nå kan du velge om du vil begynne med øynskygge og gjøre det der klart, eller om du vil fortsette med den siden her. Men siden jeg skal legge på latex, så velger jeg å gjøre det nå, sånn at jeg er ferdig med. Da bruker jeg bare en sånn liten svamp til å putte på lateksen der jeg vil ha den. Men pass på så ikke du får noe latex i øyet, så vær forsiktig. Ikke ta for nære øyet. Og når du nærmer deg, herregud, når du nærer deg faktisk. Når du nærer... Altså, jeg klarer jo faen ikke å snakke. Sorry. Når du nærmer deg hårfester og sånne ting, putt på litt vaselin akkurat der, sånn at ikke lateksen fester seg i håret ditt, fordi det er et sant å få ut igjen av håret. Så be careful. Og så skal jeg bare putte på litt vaselin, sånn at ikke jeg driter meg ut jeg også. Ta litt vaselin, og så bare... Kliner du det litt der som håret ditt er? Det er kjempekjedelig å få det her i håret, det der latex-greiene, for det har jeg nemlig gjort. Nå kommer jeg til å gå over en del ganger med lateksen, og litt grann bomull, river opp små biter og legger litt på, og så putter sånn, sånn at jeg får et lite lag der. Det som er superviktig når du tar på latex, så... Gjør du så tynne kanter som du klarer. Fordi ellers vil det se veldig sånn... Ja, det vil ikke se så bra ut da, hvis man ikke lager sånne tynne kanter. Så når du har begynt å få bygd opp litt lag, og du føler at du er ferdig, så bare gå over med en sånn... Lag en sånn tynn kant, hvis du skjønner hva jeg mener. Hvis du vil at det skal tørke fortere imellom lagene, så... Bruk en hårføner eller noe, for det går fortere. Og nå kan vi løsne den. Så da bare prøver du å få tak. Pass på når du drar, at du ikke på en måte drar av den her nå da. Bare løsne litt på den, sånn at man får litt sånn flopp. Her var det deilig å dra. Her som det er litt hår. Selv om man har tatt på vaselin, så er det noen av de babyhårene som på en måte... fester seg, og det er så udigg som det kan få blitt. Da, vet du, da starter litt av prosessen her, og da skal jeg gå inn på denne siden, hvor vi skal jobbe mest, da. Og da begynner vi med å farge hele det ansiktet her. Du kan velge selvfølgelig hvilken farge du vil ha, men akkurat nå så føler jeg at det skal stå litt til håret. Så da går jeg inn med rosa over hele her.
Og så gjør vi det, og så kommer vi tilbake igjen. Vet du hva jeg kom på nå? At jeg tror det ville synes å poppe bedre hvis vi hadde begynt med litt hvitt i bunn. Så jeg tenker kanskje at jeg faktisk går inn med litt hvit maling. For jeg ser nå at den rosa fargen, den kommer ikke så veldig fram da. Så da går jeg inn med litt hvitt. Og så ser vi om det hjelper. Ja. Sånn, da har jeg faktisk gått inn. Det syns jo selvfølgelig ikke så veldig, veldig godt på kamera da. Men nå har jeg gått inn med en sånn lys, lys, rosa tone. Og så skal jeg begynne å lage de strekene ned som et gresskar har. Og så definere de enda litt mer etterpå da. Og så går jeg inn med en av de, jeg tror det må bli den der jeg, først. Og så går vi opp på den veldig rosa etterpå, og så går vi inn med lilla, altså i midten da, av de sprekkene. Og her så trenger du ikke å gjøre det sånn veldig nøye opp mot øyet, fordi, eller liksom inni, fordi vi skal jo selvfølgelig ha en svart trekant her, som skal være øyet til gresskaren. Så bare bygger det litt sånn halvveis opp der, og så bare, ja. Som dere ser, så nå har blending alt å si da, for at det her skal se veldig sånn stilig ut. Så her er det egentlig bare å og fokusere på å blende, og blende, og blende, og blende, og blende, og blende, og blende. Nå går jeg inn med den litt sterkere rosa fargen, og bare pøser på litt her. Sånn, da har jeg i hvert fall tatt det. Og da går jeg inn med en lilla farge, og da bruker jeg et Morphe-palett, og så bruker jeg den som er mest lilla der. Og så går jeg imellom alle de her da, for å definere dem litt mer. Sånn, da har jeg juksa litt, så nå har jeg puttet på øyenskygge og bryn og liner på det øyet her. Ikke tatt på noen vipper enda, fordi jeg tenkte å kanskje ta inn en linse på det øyet. I hvert fall så skal jeg gå inn med litt svart her nå, så da gjør vi det samme, og så skisser vi opp munnen, og så en trekant her, og så skal vi fylle det med svart etterpå. Sånn, nå har jeg skisset opp litt grann, som du kanskje klarer å se. Går vi inn med svart, og da bruker jeg sånn her svartfarge fra et eller annet du får kjøpt det på Panduro i hvert fall. Og den er vannaktivert, så man må bruke vann og en pensel. Ja. Så da bare begynner vi, og da er det egentlig bare å begynne. Det her er sånn skikkelig pirkejobb. Noe sånn. Og så bare fyller vi i det. Nå har jeg fått fylt i det svarte, og nå skal jeg gå over den kanten med NYX sitt Vivid Brights, hva heter det? Det er i hvert fall en kremfarge. Da dypper jeg bare den i en kost, og så går jeg over her i liksom skjøten da. For å få det litt sånn mer sånn, ja, samme farge, eller hva jeg skal si. Ah, det ser helt crazy ut. Og her er den ferdige looken. Hva syns dere? Det ser ganske crazy ut, og altså, det tar litt tid, men det er kjempeenkelt å gjøre. Og jeg tror du kommer til å imponere ganske mange på Halloween hvis du går kledd ut sånn her.
Det er også veldig jentete look. Alt er rosa. Du kan selvfølgelig velge mellom blå, grønn, oransje, rød, hvilken farge du vil i gresskaret, og så lager du bare en litt sånn glamorøs wingliner hele pakka hvis du vil på den her siden. Jeg poppa på en linse for å liksom bare gjøre det litt sånn ekstra wow. Og altså, det her er min favorittlook noensinne, tror jeg. Ja, det tok cirka, skal vi se hvor mange timer det tok sånn cirka å lage. 2,5 time. 2,5 time på det her, så er du fit for fight til Halloween. Og jeg vil gjerne høre hva dere syns om looken, om dere kanskje ønsker noen andre type looks, så er det bare å slenge inn en kommentar, så lager jeg det gjerne jeg. Det kommer flere videoer ut den uka her. Jeg vet ikke hvor mange, men det blir i hvert fall et par stykker i løpet av uka, tenker jeg. I hvert fall frem til Halloween, fordi det her er så gøy. Ja, da er det ikke noe mer å si, annet enn husk å abonnere på kanalen min der nede. Trykk på liker også, da blir jeg kjempeglad. Ja, og så er det bare å si ha det da. Ha det!